Hey, buddy boy. Jeg er faktisk litt spent. Klokka er vel sånn type 7:15 på morgenen. Så når jeg åpner opp her nå, så er det egentlig første gangen jeg ser da, hvordan det ser ut her. Jeg tror at jeg kommer til å kikke rett ut i en bil. Den der på stranda. Skal vi se hvordan det ser ut.